Hei, har du en hund som sliter med å gå pent i bånd? Eller så synes det er moro å hoppe opp på folk? Så kan vi vise et par tips her, så hundeeiere kan bruke. Hvis det er masse folk, og han skal være ute av veien, så er det veldig ålreit å ha en hund som kan sitte fot, en som kan sitte i ro, mens det er masse som skjer rundt det. En kan ta en god bit og vise han hvordan det er, og sette ord på det samtidig som han viser hva han skal gjøre. Mari, kom fot. Bra, flinke gutt. Bra, får en god biten helt med låret som sitter fint inntil, flinke gutt. I begynnelsen så holder jeg i bånd, sånn at ikke han skal få sjanse til å gå noen andre plasser enn sammen med meg. Maui, kom fot! Viser han fortsatt. Der også, når han hopper nå, så kan jeg egentlig trø på båndet. Hei, bra! Så at når han nå hopper, så får han ikke kommet opp. Flinke gutt. Bra. Lina er ikke stram i utgangspunktet, men hvis han hopper, så blir han stram. Flink gutt. Og så tar du lengre og lengre avstand, og til slutt så har du en flinke hund, så kommer fot. Du kan rope han inn for lang avstand og få en fot, men det må trenes på. Maui? Hei, kom